Det er et gammelt sukkerskur fra 1973. De 10 siste årene før vi flytta inn, så var det tollvesenet som var her, med fortoll av biler. Og når vi flytta inn, så var det egentlig 5 centimeter med fullt av diesel og uisolert bygg. Så det var liksom bare å begynne i en ende. Og vi brukte kanskje et år på å bygge opp pipa med hele byggeprosessen da. Vippa er jo egentlig startet opp for å være en slags lekegrind hvor man skal få lov til å invitere inn bønder, produsenter, kokker. Og vi har jo fokus både på erfarne og mer uerfarne restaurantører. Hele tanken her er jo liksom at man skal få lov til å prøve å starte opp en restaurant og se om konseptet kan fungere. For så å egentlig få det til å forstå at det er større ting som finnes utenfor Vippa. Altså, min rolle som daglig leder har jo vært preget av at det har vært nødvendig at jeg har jobbet mye på gulvet og med de ansatte. Samtidig som at det er ingen som gjør mine oppgaver igjen, så jeg har hatt en veldig sånn, jeg må ha en balanse mellom de pliktige oppgavene som jeg må gjøre, som er mer administrativt, samtidig som at jeg jobber mer hands-on med ting under service, da, hvis man kan kalle det det. Ofte så kaller jeg mer Vippa en hub enn en mathall. For det systemet vi har her, det handler om kunnskap og formidling. Jeg skulle ønske at alle kunne dra ut til en produsent og besøke en bonde og kjenne på gulroten i jorda, liksom. Men det kan være litt vanskelig også, men hvordan kan Vippa være et ledd for å få kommunisert enda mer om den nærheten til råvaren, da? Vi legger jo egentlig til rette for at folk skal få lov til å ha meningsfulle liv og jobbe med det de har lyst til å jobbe med.